Är vi klara? Denna sändningen är sponsrad av Filip. För en ny filmprat. Jag är inte sponsrad av någon. Kan inte någon sponsra mig hela Proaktiv. Jag ger dig gratis reklam. Lite lifehack det är att gå på do i sista sekund för filmen. Speciellt Jurassic World Dominion som varar lika länge. Da var trilogien Jurassic World ferdig. Jeg elsket jo Jurassic World, den var tullete gøy. Fikk den eventyrfølelse som vi fikk i Jurassic Park. Så synes jeg toeren, Jurassic World 2, var ganske dårlig. Jurassic Park 2, ikke like bra som Jurassic Park, men det er spennende. Action. Og den scenen på ruten, når det sprekker. Steven Spielberg en mess, og Colin Trevorrow, eller søren han, nye regissøren heter, er ingen mester. Han er ingen Jaws, han er ingen Indiana Jones, han er ingen Jurassic Park. Det er for mye der som er sånn, Og en scene fra denne filmen som irriterte meg ekstremt mye var en scene på isen, der isen var veldig tynn og sprakk, eller du kunne løpe på han, eller du gikk igjennom, eller en dinosaur hoppet opp fra vannet og landet på isen helt trygt. Da var han plutselig tykk igjen. Det er bare sånn, det er ingen konsistens her. Det holder ikke mål. Enten må isen være sprekkende, eller så er han tjukk nok til å gå på. Han kan ikke være begge deler samtidig. Det gir ingen mening det, Colin. Jeg hater når ting på film følger bare handlingen. Når handlingen ikke følger tingene. Du må sette opp regler, og så må handlingen følge de reglene. Du kan ikke forandre reglene ettersom handlingen skrider frem. Da er du Harry Potter, der du aldri vet om noe er i fare, ikke i fare. Drukner du? Nei, du tar et spill. Udrukner. Plutselig en som drukner. Ja, han druknet. Hva med det spillet da? Har dere ingen livredningsspill, for det brukte dere i sted. I sted, i forrige scene brukte dere det. Nå, plutselig er han død. Ja, men vi trengte en død, for da blir det tristesse. Det irriterer meg. Kan ikke jeg bli manuskonsulent, så kan jeg si nei, må jobbe litt mer med den scenen der. Veldig gøy at isbrekker, men kan ikke både sprekke og ikke sprekke samtidig. Og så har de endelig tatt til seg kunnskapen om at dinosaurer har fjær, og når jeg sier endelig, ikke gjør det. At Tyrannosaurus Rex hadde kanskje en boa rundt halsen. Gjør bare Tyrannosaurus Rex teit. Det gidder vi ikke. Det gidder vi ikke. Bare drit i fjær på dinosaurer. Ja da, det er realistisk, det er vitenskapelig korrekt. Men det var ikke sånn i Jurassic Park, og det er det universet vi har bygget på. Vi kan ikke plutselig tilegne oss kunnskap. Altså, Velociraptoren var kjempesmå. Bittesmå. Leggsmå. Nådde oss opp til knærne. Vi kunne sparke den i trynet når han hadde dødd med en gang. Som en annen ting. Jeg tror ikke dinosaurer var skuddsikre. Skyt de i halsen, så dør de. Hva er det som skjer? I hvilket univers har de panserhud? Det er for mye her som irriterer meg. Så det må du bare legge vekk. All realisme, all kritisk tenkning må du bare legge vekk. Når du ser denne filmen, så må du bare kun gå for popcorn og gøy. Ta med deg barn på 9+. Gi deg en skrekkopplevelse. La datteren din slite med litt Marit i et par uker. Det er gøy. Men voksne folk alene på kino, nei, det holder jeg der, rett og slett. Det er for mye dumt. Og så har han fått masse oppmerksomhet for det til originalcasten er tilbake. Jeff Goldblum, Sam Neill, Laura Dern. Og for meg så er det sånn, who fucking cares? Det eneste jeg bryr meg om er hvordan i huleste har Ron Howard, som ser sånn ut, fått en datter som ser sånn ut. Hva var det som skjedde der? Altså, drit jo å genetisk manipulere dinosaurer og sånn. Hvordan har han genetisk manipulert seg frem til det? Det skjønner jeg ikke. Hun, nydelig. Han, Gollum. Gollum med rødt hår. Hvordan kan Gollum med rødt hår få en hottie? Hvem er damen i dette samleiet her? For hun må jo være det vakreste kvinnefolket noensinne. Hun må jo ha genetisk overlegen DNA. Som har bare knust det der usle Gollum-DNA hans og skapt det der nydelige greiene her. Det er jo det jeg har lyst til å vite. Hvordan er det skjedd? Altså, for meg er det mer
imponerende det enn å finne dinosaur-DNA inn i en mygg som har vært i rav, og så putte det inn i varaner, eller hva søren de opprinnelig gjorde i Jurassic Park. Som var en nydelig, fantastisk film. Jeg savner den der eventyr, fantasi. Ja, det var mye jeg savnet der, men den var grei. Men veldig rett frem. Ingenting. Åja, det var bare alt sammen. Så terningkast, gå og se hvis du er ekstrem fan. Gå og se hvis du har barn mellom 9 og 13. Det tror jeg kan bli en gøy sånn familie. Men legg fra deg kritisk tenking. Selvfølgelig må du selvfølgelig legge fra. Først av alt så må vi finne ut av mysteriet Ron Howard og Bryce Dallas Howard. Det er det viktigste.